Du er ikke naboen min. Det er kun naboen min som får lov til å se denne videoen. For i dag så skal vi spille That's Not My Neighbor. Og så vidt jeg har forstått det, så er det litt sånn som Papers, Please, hvis dere har sett det spillet. Hvor man skal være en slags grensevakt. I dette spillet tror jeg man skal være en sikkerhetsvakt eller en dørvakt. For å finne ut av om folk har med seg riktig pass og papirer. For at de kan komme inn over grensa, eller i dette spillet, inn i bygningen. Det er det jeg har forstått. Mer enn det vet jeg ikke. Warning, this video, jeg spiser sjokolade i tillegg, er det dumt? Samme det. This video game contains flashing lights, the characters and entities presents. Jeg rakk ikke å lese fordi jeg var opptatt av sjokolade. Velkommen til That's Not My Neighbor. Dette virker jo ikke creepy, for å si det sånn. The doppelgangers you let in don't kill you immediately, but at the end of the run. Ok, så jeg kan bli drept av dobbelt. Gjengere. Get a score rank at the end of the run according to your performance. Possibility to find and complete the Chester's quiz. Hæ? Vi peiser på? Oi, det er film jo. Yes. Oi, takk for follow. The following short film is a production of DDD with educational fines. Oi, hello, if you're watching this film, it's because you're the new doorman in your building, ikke sant? Det var, vi er dørmann. Your job is to determine whether the person who wants to enter the building is a doppelganger. Okay. As everyone knows, doppelgangers have the ability to transform into another person and impersonate them. Okay. But some are not too good at it and could generate imperfections. Som for eksempel 14 øyne som vi så i sted. You have to pay close attention to the appearance of your neighbors. Alright. Also remember to fill out the checklist for each neighbor. Okay. You can't miss any detail because it could mean death for you and your neighbors. Det er ikke bra. This is the structure of your office. Now we are going to explain how it works. Hurra! Here is the security window. Don't forget to observe very well each individual who approaches. Vi må titte nøye. On the right, you have the folders with all the data of each neighbor according to the respective floors, are they? Okay. To fill out the checklist, take one of the list in front of you. Okay. Receive documents from this hatch. Okay. Ready? If you determine the individual isn't a doppelganger, then allow them into the building with these buttons. Okay, then I go. Otherwise, if you determine that it is in fact a doppelganger, press the emergency button and call 3312. Okay. To communicate with the DDD or any apartment in your building, use the telephone in front of you. Så kan jeg ringe til naboene. Your job is really important, so make sure you do it right. Ja. Ikke sant? Finally, we congratulate the doorman of the month, Henry. Se på, det er jo meg jo. Det er jo meg. It wasn't that he did an excellent job, but he was the only doorman in the area who didn't get killed by doppelgangers. Ok. Er ikke det meg? Be like Henry, but better. Det skal vi få til. Okay, vi er i gang. Hallo! Welcome and congratulations on your new job. Thank you very much. As you could see on the introductory film, your job is to verify the entry of the... Ja, det er greit. Each day, there will be a list of individuals who will request entry to the building. It is possible that there are individuals who request entry and aren't on the list. In which case, you will mark on the checklist that they are not on the list and proceed to question the individual. Also, you must verify that the ID and the entry requests are correct and have the respective DDD logo. Don't forget to also check the expiration on the ID. Måned og år. Remember, it's February 1955. I wish you good luck. Thank you. Ok, så hva slags univers er dette da? Dette er helt kongerått. Så vi er i den vanlige verden i 1955. Hei. Hei. Er du naboen min? Ok, du er ikke noen av disse. Du er ikke noen av disse.
Du er jo ingen av disse, er du ikke? Nei. Er det deg? Gloria? Vent litt. Margaret Bubbles? 1975? Brø. Ja, det her er bare feil med en gang. Kan jeg... Ha det! Det var kanskje feil gjort. Jeg skulle ikke trykke på knappen, jeg beklager. Vet du hva det skulle? Jeg husker ikke. Det var alt for mye informasjon. ID? Feil. Appearance? Feil. Entry request? Feil. Is it on today's list? Margaret Bubbles apartment 3. Åja, sorry, det er flere rader her. Unnskyld. Unnskyld, Margaret. Ja, der er du jo selvfølgelig. Unnskyld. Du er riktig. Der er du. Jeg ser deg jo der. Sorry, du er til og med på lista. Nå skjønner jeg alt. So this is everything in order? Can you open the door for me? Vent da. La oss bare ta en dobbeltsjekk. Hun ser rimelig fjern ut i blikket, hun der. Det gjør du også. Du har leppestift, du har perlekjede. Det er svart-hvit bilde, så det er vanskelig å si noe som du har på den andre kjolen eller noe. Men vet du hva? Du ser. Nei, vent. Det var riktig. Den går ut i 1975. Så det går fint. Den har ikke gått ut enda. Riktig. Så den er positiv. I live in the third apartment on the second floor. Reason. Ja, ja. Slipp deg inn, jeg. Vi gjorde det. Hurra. Er vi... Ja, der er det ikke sant. Vi må bare vente. Hei, hei! Hei! Jeg glemte å lukke døra. Å nei. Vent da! Jeg håper ikke jeg dør nå! Halla, mann. Skal vi se. Du er ikke på lista over folk som skal inn i dag. Jeg skjønner. I'm a resident of the building. I come from my job as a physicist. Doktor. Checks out. Robust eyebrows, wear glasses, short hair, round nose, square head. Ja vel, 1971. Ja vel, Dr. W. Afton. Dr. W. Afton. Ja vel, hvorfor har ikke du meldt deg inn da? Du har jo ikke sånn nese, du. Hei, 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 hei. Round nose? Hva slags nese er dette? Hei. Ikke godkjent. ID er sikkert helt kong i det, men... Du, det er noe gærent. Nei, unnskyld. Alt er gærent. Nei, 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 nei. Fuck off. 3, 3, 1, 2. Jeg har en rakker her med stor nese. Yep. Do you have contacted the DDD? A group of agents has been sent to your building. Please wait for the cleaning protocols to run. Cleaning protocols? Okay. Der ja, halla mann. Cleaning protocol completed. You can continue your job. Takk. Ok. Virker greit. Good afternoon, ja. Hei du. Bor du her da? Du er ikke på lista, du. Du bor her. Mia Stone. Teacher. Mia Stone. Teacher. Mia Stone. Teacher. Mia Stone. 1978, greit. ID 7815, slutter det på der. 7815, det ser greit ut. I'm a resident of the building. My apartment is the first on the third floor. Det stemmer det. Alt ser jo greit ut. Eller er jeg... Eller? 1978. Ja. Greit, ser greit ut, greit ut, greit ut. Is it on? No. Question the individual. I'm not on today's list because I had to leave due to an emergency. Ja, men det er greit, ja. Du ser jo ordentlig ut. Vi tar sjansen, og så låser vi en gang. Konge. Vi har sluppet en inn i bygningen allerede, så muligens er en dobbeltgjenger. Hva i all verden for en karakter du er, da? Good afternoon. Han har noe ekle, æsj, hva er det for noe? Noe hender som henger rundt skjerfet. Hvem er du da? McCloy Rudboy. Ja, verden. I'm a resident of the building. I come from doing the shopping. Doing the shopping, du. Vel, suspicious. Hvor er det du bor da? 3-3? Ja, McCloy Rudboys.
has a mustache, big nose, has a goatee, smokes, always wears a hat. Always wears a hat. Det er greit å notere seg. Men det er noe, hvorfor har han sånne hender her? Hvorfor står det come from doing the shopping? Jeg stoler ikke på dette i det hele tatt. Jeg beklager, kamerat. Men du er ferdig. Ja. Armene, hva er greia med armene? They're a part of the scarf. Du er ikke på lista. Nei, du er jo ikke på lista. Prøver du på noe, eller? Du er ferdig. Du er ferdig. Hallo. Det er en kamerat her som ikke virker helt stabil. Han har armer, sånne ekle små hender signet der skjerfe. Hallo. Completed. Nice. Takk for hjelpa. Du har nettopp blitt sluppet inn, har du ikke det? Frøken, du var den første jeg slapp inn i dag. Og jeg føler tennene dine har blitt gule. Og du har ikke... Hello, I live in the third apartment on the second floor. Second floor, sorry. Ja, det stemmer jo det, men jeg har sluppet deg inn allerede i dag, ja. Jeg er ganske sikker på. Vel. Jeg trenger et ID, ja. I forgot to show my ID, ja. Ikke sant? Jeg kan ringe nummeret hennes. Ok, hva er nummeret hennes? Apartment number 6431. Er du hjemme? Hello, Margaret speaking. I'm not expecting any visitors today. Hvordan forklarer du at du er både her og i leiligheten din, hæ? Dette går ikke. Ikke godkjent. Ikke godkjent. Du er ferdig. Nice. Takk skal du ha. Vær så god, neste. Hei, good afternoon. Du er på lista. Og du heter Albertski Peachman. Ja. Hvorfor har ikke du... ID er greit. Entry request. Hvorfor har du ikke den? You forgot to show your entry request. Ok. I'm a resident of the building. My apartment is on the second... On the first floor. Stemmer. Has a mustache. Prominent chin. Big nose. Big eyebrows. Long face. Ser greit ut. Ok. Du virker jo... Du er på lista. Jeg tror alt er i orden. Jeg blir jo helt paranoid av å spille dette spillet, men du ser helt i orden ut, min venn. Så jeg slipper deg inn. Vær så god, neste. Hallo? Der er... Åh, jævler! Ikke... Altså... jeg beklager. Sånn skal man ikke reagere på naboene sine, men hva i all verden? To øyefarger, du. Hvor er det du bor enn, du? I am a resident of the building. My apartment is the fourth on the second floor. Ja. Right eye blue. Åja, men du har right eye blue, left eye green. Curly hair. She has freckles. Round face. Ja, men right eye blue, left eye green. Nasha, hvorfor er du ikke på lista? Dere må begynne å skrive dere opp på lista. Ser jo greit ut. ID, appearance, entry request. Not on today's list. Nei. You should be on the list, men du er ikke på lista. Ja. Jeg har... Ja? Jeg liker ikke attituden at det er sånn, åja, men jeg burde bare sjekke igjen. Tror du ikke jeg sjekket? Tror du ikke jeg er jobben min her? Men det virker jo greit.
Er det noe rart med munnen? Er det noe rart med munnen? Munnen er litt rar. Men skal den være? Jeg kan ringe. Hello. Anastasia speaking. My mother is not at home. Åja, whatever. Var det din datter som jeg snakket med nå? Nei, det er du. Dere deler nummer. Eller bor dere i samme... Åja, dere bor sammen selvfølgelig. Og moren din er ikke hjemme. Jeg forstår. Bra, jeg vet hva. Du er godkjent. Jeg tror bare at hun er litt sassy. Kom deg inn. Hvis du fortsetter med den attituden der. Hei hei. Du har vært der 100 ganger. Slopp. Du. Få det bort. Du. Tredje forsøk. Det er jo helt krise. Takk skal du ha, mann. Hyggelig. Sette pris på det. Å, jævler. Halla, mann. Du er ikke på lista. Hvorfor er ikke du på lista? Skriv deg opp på lista! Ok, Robertski Peachman. Det er ikke ditt navn. Peachman. Oi, takk for follow. Jo, vent. Bor du? Er du sønn? Er du sønnen til kameraten vi møtte på i stad? Det er du, vet du. Peachman, begge to. Long neck. Without eyebrows, big nose, has a goatee. Hvor er goateen? Har du barbert deg? Jeg har et spørsmål. Jeg har et spørsmål. Oi! Han innrømmer det? Ja, bra. Ha det. Jesus, han ble skummel jo. Takk skal du ha, mann. Sette pris på det, sette pris på det. Kan du være litt effektiv? Jeg må jobbe. Hele. Du er på lista. Selene Svertsch. Selene Svertsch. 1980. Det er godkjent. Ups, få se. I'm resident of the building. I come from my job as a model. Den er grei. Snikskryt, eller? Godkjent. Godkjent. Vil jeg si? Er det ikke godkjent? Jo. Du har en liten... Der oppe. Gigantiske lepper. Ja. Ja. Du er godkjent, du. Door, please. Yes. Null problem. Gikk hun inn i stad? Jeg slapp ikke hun inn i stad. Hei! Hvor er nesa di? Slapp av litt. Hvorfor har du ikke nese? Du sto at du hadde liten nese, men ikke så liten. Du mangler noe, kamerat. Han hørte bare, oi, jeg hadde for stor nese sist. Ok, jeg skal gjøre den mindre. Men han gjorde den alt for liten. Halla, mann. Du er på lista, vet du. Alf Capuchin. Alf Capuchin. 1960, den er grei. Jeg må snart bytte ut ID om 5 år. I'm a resident of the building. My apartment is the 04 on the 3rd floor. Capuchin, Alf. Alf, Alf, Alf. Yep, Alf Capuchin. Big nose, prominent mustache, uses a monocle, wears a hat. Brown face. Hei, hei, hei. Hvor er hatten? Hvor er hatten? Ja, det er hatten. Hva skjedde med hatten? You can call the apartment and ask my wife. Perf, altså du. Du har altså alle bi. Det er, kan jeg få gå ut av mobilen? Der ja. Third floor. Kona di er hjemme. 4258. 4258. Skal vi se hva din kone har å si om dette. Hello. Yes. Skal mannen din hjem? Han er ikke hjemme? Har han glemt hatten? Mhm. Yes, he left it here. Ok. Veldig bra. Du, vet du hva? Er godkjent. Veldig bra.
Ja, du er helt good. Yes, of course. Veldig bra. Neste, vær så god. Oi, jævler. 42? Hva skal det bety? Du har en portal i ansiktet, min venn. Jeg tror ikke du skal inn hit. Hva i all verden? Det er ikke alle dobbeltgjengerne som gidder å liksom gjøre en skikkelig effort. Virker det sånn? Takk skal du ha. Vær så god, neste. Takk for follow, takk for follow. Velkommen inn. Vær så god. Hei. Å, jævlar. Ja, det var en av de vi slapp inn. Å, jeg fikk en B da. Hvem var det vi slapp inn? Margaret Smallmouth? Hæ? Å, no, DDD logo. Logo har jeg glemt. Vi prøver igjen. Det virker veldig lovende, men vi må huske på at du har goatee, vet du. Sånn du skal se ut, Halaman. Er du på lista i dag? Du er på lista. Du heter Robertski Peachman. Det gjør du også her. 1973, veldig greit. I'm a resident of the building. I come from my job as a shoemaker. Ok, hvor bor du? First floor, O2. Shoemaker, long neck, without eyebrows, big nose, has a goatee. Ok, min venn. Du er godkjent. Veldig bra jobba. Jeg liker det. The door. Jeg trykker på si. Ja, døra. Vær så god, neste. Ja. Trenger jeg å si noe? Trenger jeg å si noe? Jeg tror hun glemte noe. Ansiktet til den hun skulle kle seg ut som. Jesus Christ. Takk skal du ha. Takk skal du ha. Hun bare glemte huden sin i dag. Jeg er på nattbordet. Velkommen, vær så god. Hva skjer med armene? Hva skjer med armene dine? Få det bort. Hva er appearance? Hva skjer med armene? Ja? Armene? Du trente en del i går, ja? Ja. Da får man sånne armer. Det stemmer, det stemmer, det stemmer. Ha det bra. Vær så god, neste. Good afternoon, du har et arr. Du har et arr. Roman Stilinski. Stilinski, I'm a resident of the building, come from a job as a public accountant. Hvordan har du fått det arret var en accountant? Hvorfor har du ikke skrevet deg på lista? 1-1. 1-1. Checks out, big nose, scar on right chin, long face, one eyebrow, wears a hat. Du har hatt. Appearance virker ok. ID, vent litt. Hadde du DDD på? Det har du. 68. Her er det DDD på. Ok. Hvorfor er du ikke på lista i dag? Nei, du er ikke på lista. I think there's an error. I should be on the list. Vel, det er du ikke. Ja, du er ikke det. You already answered my question. Det ser greit ut. Hei! Hei, hei. Hvorfor er du ikke på lista? Og hvorfor gir du meg ikke ID-en din? Hei, hei. Forgot. A resident of the building, come from my job as a banker. Gloria Schmidt. Gloria Schmidt. 1974. Du har logo, du har logo. Hvilken etasje bor du i? 2-1. Du bor med Arnold. Round face, mole at right cheek. Short hair, round nose. Ok. Du er ikke på lista. Hvorfor er du ikke? Folk må skrive seg på lista!
Nei, du ikke på lista. Slutt å... Tviler du i jobben min? Tviler du på om jeg er god i jobben min? Hæ? Tror du ikke jeg sjekker lista? Jeg har ikke så mye annet å gjøre enn å sjekke lista. Jeg skal ringe mannen din, jeg, og høre. Hva i all verden er det som foregår? 5-1-2-3. Arnold Schmidt speaking. Hei, er kona di ute? Hun er ikke hjemme. Ok. Is she back? Greit. Checks out. Bra jobba. God aften, Alf, var det det? Alf Cappuccino. Alf Cappuccino. 1960. Ja vel. Alf Cappuccino. Eller, ja, Cappuccino. 0304. Var du på lista i dag? Det er du. Du er flink. 304. Big nose, mustache, mole. Use a monocle, mener jeg. Where's a hat? Round face. Hvor er hatten? Ja, det er hatten. Har du glemt hatten? Ja, vi skal ringe kona din, spørre vi nå. 4258. 4, 2, 5, 8. Han begynner jo å bli gammel, ja. Så, hei. My husband is not at home. Ok, god start. His hat? Har han... Yes, he left it here. Ok. Greit da, du begynner å bli gammel, du glemmer hatten, vi forstår. Everything is in order, veldig bra. Håper jeg. Ever dream this clown? Every night all over the world, hundreds of people see this clown in their dreams. If this clown appears in your dreams, don't play any game with him. If you want more information, go to nachogames.itch.unlike. Ok. Neste. Ok. Hello. Elonis. Hvorfor er du ikke på lista? Elonis Schwartz. Det var ikke det du het i sted. Elonis Schwartz. En fire. Og du har en tvilling. Jeg forstår. Dere er begge modeller. Mole on the left cheek. Eleanor. Ja. Blir ikke det riktig? Jo. Small pointed nose. Slim. Long neck. She has a twin. She has a twin. Greit. Hvorfor er du ikke på lista? Emergency at work. Hvordan er det en emergency som modell? Min, det er ikke det at jeg er altså sånn. Modellyrket er sikkert seriøst, og det er mye sånne emergencies, det er sikkert. Men hva i all verden haster med å ta noen bilder, hæ? Ok, jeg nekter å svare noe mer. Jeg forstår. Nei, ok, jeg slapp den inn, ja. Det var ikke min vilje å trykke på den, men greit. Dude. Du må gjøre et bedre forsøk enn dette, kompis. Dette går ikke. Jeg får helt sånn trypofobia-opplegg av å se på det greiene her. Vi må back. Jesus. Vær så god, neste! Vær så god! Hva skjer med hull i øynene? De er normale human eyes? Vel. Det stemmer ikke, min venn. Fluemenneske, ja.
Hun har pene øyne. Nei, stopp! Hun er en demon! Minigolf i øya. Takk skal du ha. Takk skal du ha. Takk skal du ha. Hei sånn. Mia Stone. Teacher, hvorfor har du ikke ID-a? Jobber du som lærer, du, ja? Ja. Long hair, small round nose. She has freckles. Oval face, thin eyebrows. Ja. Checks out. Logo. Logo. Mia Stone, Mia Stone. Du er på lista i dag. Greit. Vet du hva? Du er good. Hey, halla. Er det endelig riktig, doktor Afton? Doktor Afton, god afton til dem. ID er greit. Here's my entry request. A resident of the building. I come from a job as a physicist. Det stemmer vel det. Doktor Afton. Du har logo på. Du har logo på. Jeg tror du er Gud, egentlig. La meg bare spørre i tilfelle. Ja, er det noe gærent med? Vet du hva, jeg beklager. Jeg tror du er helt rett. Se på han da. Can you open the door for me? Han her liker jeg. Høflig fyr. Jeg setter pris på det. Doktor Afton. God afton. Skal vi bare dobbeltsjekke en kjapp ting? Doktor Afton. Og du er mannen til Mia Stone. Som vi nettopp slapp inn. Så dere er... Ok. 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 Vet du hva? Jeg slipper deg inn. Vi gjør det. Hva kan gå galt? Vær så god, neste! Hei! Brø. Få den ut. Takk skal du ha. Vær så god, neste! Hei! Hei, hallo mann. Du er på lista. McClue. McCloy. McCloy. Red Boys. McCloy. Red Boys. I'm a resident of the building. I come from... Okay. 58. Okay, veldig bra. Du er på lista til og med. Veldig bra. Og han var noe sånn always wears a hat. Husker jeg. To sekunder. 3-3. Always wears a hat. Jeg godkjenner deg, kompis. Hei! Hei! Oi, vi klarte det! Level summary. Doppelgangers captured 5. Neighbors killed 0. Doppelgangers you allowed in 0. Rank S. Vi klarte det, perfekt. Perfekt. Hæ? Det er jo nydelig.
GG. Vi klarte det. Perfekt run av dette gøye, gøye spillet. Hvis dere har lyst til å se mer av That's Not My Neighbor, trykk liker. Klarer vi 200 likes på en ny episode, og legg inn en kommentar på om du vil ha mer. Takk for follow. Følg meg også på Twitch, apropos, hvis du har lyst til å se dette live.